Bare om at vi har 15 nyttige linker som jeg har samlet opp. Det bare en oversikt her. Og det ligger ganske langt ned da, på Facebook-siden vår. Og hvis vi trykker på den linken der, så får vi opp et sånt Google-dokument med linker. Og her er det en del ting som jeg synes vanskelig å få oversikt over i hvert fall, for det så mange hjemmesider og så mange Facebook-sider, og hva det vi trenger og hva det vi ikke trenger. Og her ser du bare Høgskolen i Molde sin vanlige hjemmeside og Facebook-side. Høgskoleavisa. Når vi trykker på den, så kommer vi på Høgskoleavisa. Og den kan være bra å få med seg hvis dere interessert i å vite hva som skjer på campus og jeg skulle til å si i verden for øvrig. Og så er studentskipnaden, studentersamfunnet i Molde, Høgskolesenteret i Kristiansund, Karriereforum, vernepleierutdanninger, sykepleierutdanninger, Petruforum og så videre. Så bruk gjerne linken der, som ligger på Facebook-siden vår, Matt100, så får dere med dere de viktigste linkene. Så når det gjelder innlevering av øvingene, skal vi se om vi finner det, så er det to måter å levere det inn på, og hovedmåten å levere det inn på er da at utenfor mitt kontor, som er A246, det kontoret mitt er i andre etasjen, og i retning mot byen, nesten helt bort i hjørnet. Ikke helt bort i hjørnet, men nesten helt bort i hjørnet mot sentrum. I andre etasjen, derfor det er 200 meter, det er andre etasjen. Og utenfor kontoret mitt, så ligger det to sånne blåe plastkasser, og den ene står det inn på, og den andre står det ut på. Og det dere da gjør, da tar dere bare arka deres, og skriver på ark, om dere skriver blyant eller pen, det bestemmer dere selv. Men stifte på siden, og legg ved vedleggene sånn som dere skal, og ikke minst skriv navn på. Det er hovedmåten å levere det på, og da tar det sikkert noen dager, kanskje litt av uke, før alle hjelpelærerne, disse tre, er ferdige å rette, og da kommer de i utboksen. Og vi skal ta med utboksen hit nå, i timen, slik at å levere ut etter retting. Det er hovedmåten å levere på, jeg håper de fleste gjør det, men dem av dere som er fjernstudenter og ikke har mulighet til å komme, dere kan få lov å skanne det inn og sende til en av disse hjelpelærere. Det er også lov å sende på mail. Og mailadressen deres, det står på Facebook-siden vår, der står det. Skal vi se. Der, og de er også på Facebook, ser dere, men her, her og her, ser dere, så kan dere sende til en av dem. Lærere som retter hvis dere har lyst til å sende det på mail. Men vi foretrekker at dere gjør det på ark, men det går an også på mail. Så skal jeg prøve å bli ferdig med øving 2 i løpet av ikke så mange dager, slik at jeg legger ut før helga i hvert fall prøver, og legger ut øving 2, slik at dere kan begynne på øving 2 i helga. Slik at på mandagen når vi kommer på øvingstimen da, mandagen om en knapp uke, så kan dere, har dere muligheten til å se på øving 2 og begynne på den. Ok, det var praktisk informasjon. Da går vi til dagens business, som på side 66, tredjegradsligninger. Så la oss slå opp der, side 66 i kompendiet, tredjegradsligninger. Og da vil jeg skrive opp hva i tredjegradsligning er. F av x er lik ax i tredje pluss bx i andre pluss c x pluss d. Dette er tredjegradsligning. Og kan vi ha en tredjegradsligning der a er lik 0? Hvorfor ikke? Det stemmer det at a kan ikke være 0 her. Men hvorfor kan ikke a være 0 hvis vi har en tredjegradsligning? Ja, for da er det ikke noen andre gradsligninger lenger. Da er det ikke noen tredjegradsligning lenger. Da er det plutselig en andre gradsligning. For det høyeste eksponenten er ikke 2. Den høyeste eksponenten er ikke 1. Men det er 3. Bare en liten ting faktisk, så vi skal omskrive den ligningen her. Og det står ikke i kompendiet, så det kan vi skrive eksplisitt på side 66 om dere vil. Det er ax i tredje pluss bx i andre pluss cx i første pluss dx i nullte.
Det här är faktiskt en alternativ måte att skriva en tredjegradsligning på. Ax I tredje, bx I andra, cx I första plus David x I nullte. Och varför är detta riktigt? K är x I nullte. Vi ska kladda lite på sidan här. K är x I nullte. X uppe I nullte är lik. Ja, bra. Och x I första det är bara x då. När det inte står något så är den underförstått en ener här. Slik att det här betyder, alltså I tredjegradsligning, det är från 3 2 1 0. 3 2 1 0 alltså från 3 och neråt. Man kan Och då spör jag, är det där en tredjegradsligning? Hvis vi tar bort 2 2 1 0 och så allt nedanför. Är det då fortsatt en tredjegradsligning? Ja. Så det är den högsta som bestämmer. När är det ABC-formeln gäller? När är det ABC-formeln gäller? Det gäller för andra gradsligning, ja. Det är det ena jag vill säga. Men det är två ting som gäller som måste vara uppfyllt egentligen och som är situationen när vi har ABC-formeln. Och vilken är det? Punkt 1 är att det är andra gradsligning, det stämmer, och punkt 2 är Det är en betingelse ja, att vi måste ha för att det ska vara en lösning för det. Men det var inte det vi var på jakt efter. Vilken situation är det ABC-formeln omhandlar? Ja, vi skriver två här och skriver andra gradsligning sån, så att tvåan hör samman. Det är rätt. Och så skriver vi parentes här. Parentes här är f av x är lik a x I andra plus bx plus c. Det är de två betingelserna som måste vara uppfyllt. Punkt 2 är att det bara är andragradsligning. Det är då ABC gäller och bara då. Man kallar det andra på jakt efter. Nullpunkt, ja. Är du med, Kara? Är du okej enig? Vad var de två punkterna? Vad var de två punkterna? Det? Ja. Ja, det var heldig då, för det står på tavla. Okej. Så det är nullpunkter som ABC-formeln finner. Alltså när funktionen av en andragradsligning är noll. Och visst vi ska finna här nå, vi ska finna nullpunkten till den här, så står det nere nullpunkta 0 pkt för tredje gradsligning. Där finns det en tillsvarande ABC-formel som är så komplicerad att jag skulle till och säga till om I vet inte och det är inte en del av pensum. En jättekomplicerad formel som vi bara ska droppa. Och när vi ska finna nullpunkten till en andragradsligning så är det egentligen bruka polynomdivision eller en faktoriseringsmetod eller rätt och slett prövning och fejling. Så det är inte en enkel måte för den formeln ABC-formeln är så komplicerad i tredjegradstillfälle. Det är ingen enkel måte att finna nullpunkt till tredjegradsligning på. Så därför så skriver jag helt nederst här sånt som det står. Nederst på sida 67 66 menar jag. En andragradsligning har explicit formel nämligen ABC. En tredjegradsligning har en tillsvarande formel, men den är så komplicerad att den är inte ett tema. Men vi kan finna den med hjälp av en faktoriseringsmetod, alltså polynomdivision. Och det ska vi lära mer om senare, eller bara pröva fel metoden.
Hvordan skal vi skrive det her på en enkel måte? Det var så langt og komplisert. Skal du formulere det her på side 66 på en bedre måte? F av x er like 0 for tredje grad er komplisert. Men finnes noen enkle metoder, for eksempel polynomdivisjon eller prøve og feile metoden. Men det kan vi skrive, for det det samme som står der, men litt med egne ord. Men det finnes noen enkle metoder. Noen enkle metoder, komma, for eksempel 1 og 2 polynom divisjon og prøve og feile metoden. Finne nullpunkter for et tredje gradsligning er komplisert, men det finnes enkle metoder, for eksempel polynomdivisjon, som vi kommer til senere, eller prøve og feile metoden. Vi skal komme til det litt senere, og polynomdivisjon er litt på side 77, men vi tar det bare som en liten oppvarming til det vi kommer til senere. Men før vi går til det her, la oss bare se på et eksempel på en tredjegradsfunksjon. Et eksempel, for vi må ha en feeling med hva en tredjegradsfunksjon er, på samme måte som vi hadde en feeling med en andregradsligning. For hvordan var den typisk sett, en andregradsligning? Det er det vi skal ha i hodet. Hvordan er den i prinsipp? Er det andre gradsligning? Hvordan i prinsipp er andre gradsligning ser ut i et koordinatsystem? Når vi har en andre gradsligning på den formen der. Dette er f av x. Hvordan ser den i prinsipp ut? Smiley face eller sad face, den ser typisk sånn ut. Eller sånn ut kan den se. Da har vi i hvert fall en feeling med hva vi forventer. Den samme feelingen har jeg lyst til at vi skal se på side 67 i kompendiet, da vi har x i tredje minus 3 halve x i andre minus 2x pluss 7. Dette ser vi i andre gradsligning. Da skal vi a plott. Plotte, og så skal vi finne noen nullpunkter, bare grafisk, bare litt ved stirremetoden. Skal ikke regne på det nå, vi skal bare gjøre en grafisk betraktning. Finne nullpunkter, når den ligger over og under, når den positiv og når den negativ. Topp og bunnpunkt, vendepunkter og konstantledd og så videre. Det er fordi at grunnen til at vi gjør det her nå uten noen regning, er at vi skal forstå at en sånn funksjon, den har også en grafisk presentasjon. Og der er det enkelt å se hvordan den her oppfører seg. Og det er det som er viktig nå, og så skal vi i neste omgang faktisk regne på det.
Her må vi lage verditabell. Når dere får det I øving 2, så får dere oppgave plottfunksjonen. Og da dere nødt å lage verditabell. Og en verditabell, den ser sånn ut. X her, og f av x der. Og så må vi sette inn verdier. Og det her det skal vi trene oss på, og det her også en del av øving 2, tror jeg. Og det har blitt gjort mange eksamensoppgaver, både med og andre på det der, og det naturlig at vi må lære oss å plotte. Men nå skal vi hoppe over detaljene der, og bare gå over til grafen, som på side 68. For nå skal vi forstå grafen, for det så mye detaljer I forbindelse med plotting, at nå skal vi forstå den først og fremst. Nå skal jeg prøve å tegne den her da, slik at det... Vi kan gjøre en diskusjon I prinsipp, og jeg skriver ikke på tallene, men jeg skriver på alltid x og f av x. Det her altså, vi bruker også å skrive sånn, y-aksen, og y-aksen altså funksjonsverdien, parentes x. Og når det parentes x her, da betyr det at det x som på den horisontale aksen. Men I forbindelse med dere som økonomer, så kan det her være p, pris for eksempel, som på den aksen. Eller for dere som logistikere, så kan det her for eksempel være mengde. Eller det kan være tid, kan det være. Hvis du kan plotte, det her en tidsakse. Så det som kan være på en horisontal aksen, det kan være alt mulig rart. Som sagt, det kan være pris, som aktuelt for dere økonomer. Det kan være tid, som aktuelt for dere logistikere. Så sånn ser en tredjegradsligning ut. Nå har jeg lyst til å vise dere hva som min huskeregel. Hvis dette her hadde vært en andregradsligning, så hadde den her bare gått sånn. Ja, det ble litt skjev da, men dere skjønner poenget. At hvis dette hadde vært en andregradsligning, så hadde den bare gått sånn, og det hadde vært en smiley face. Men en tredjegradsligning, da gjør du en ekstra bøy. Og da tar du tak I den der arketeen og sier, og tar en ekstra bøying. Så for hver gang vi går et hakk opp fra andregradsligning til tredjegradsligning, så betyr det grafisk sett en ekstra bøy. Det min huskeregel. Du tar tak I smiley face-kurva og bøyer et tak ned. Og da har jeg lyst til å spørre dere. Hvis nå dette her hadde vært en fjerdegradsligning, da skjønner vi hvordan den hadde vært. Men hvordan skulle vi da ha bøyd denne for å få en fjerdegradsligning? Det rett? Si det en gang til. Du tar tak I den her, bøyer vi den opp. Så da har den her blitt sånn faktisk. Skal jeg prøve å gjøre det? Det blitt som en kamelpukkel. Så da har vi her en fjerde gradsligning. Og hvis vi hadde en femte gradsligning, hvordan tror dere I prinsipp da? En 50-gradsligning hadde vært. Tar vi tak, og bøyer den her ned. Og da har det blitt noe sånt, og så vet vi ikke når bøyingen kommer, da. Det umulig å si, men I prinsipp så kommer det før eller senere. Og så går det ned sånn. Da det femte. Da ser du at da har du en sånn dobbelt kamelpukkel.
og så videre og så videre. Vi kan også si det sånn at en linjær linje, hvis vi har det bare som en huskregel, y her og x der. Det her en linjær linje. Det første grads ligning. Hvordan går vi fra første til andre da? Bøyer vi en her, tar tak i ene enden, skal jeg si. Så bøyer vi litt sånn, og så noe sånt. Ja, nå ble ikke en helt symmetrisk og sånn, og litt frihåndstegning, men dere skjønner prinsippet. Du tar bare en utgangspunkt i rette linja, og bøyer ned, og da får du en sad face. Eller, sånn, så tar vi og bøyer den her litt opp, og får en smiley face. Ja. Det er et godt spørsmål, og spørsmålet er så alle hører det. Når AX er positiv, vi lar den bakerste gå oppover. La oss se litt på det, og svare på det, da bør vi gjøre et plott og se hvordan det blir. Og la oss se på det eksempelet her. Veldig godt spørsmål. Og som sagt, spørsmålet er, hva er det som vil gå opp og hva er det som vil gå ned når A'en er positiv her, for det er den som er viktig. B'en og C'en har nok av viss betydning denne, men den viktigste er den første. Så la oss se på det. Dette var et uttrykk som var dette. Og hva er A'en her? Positiv eller negativ? Positiv, og hva er A'en her? En, ja. Så A'en her, hvis vi skriver opp det, har vi plass her da. Det står en usynlig en her, så A er lik 1. B'en er lik. Tre halve. Minus eller pluss? Minus, ja. Og nå har ikke plass her da. C'en er minus 2, og David er 7. Det stemmer. Og da ser vi at når den er positiv, så går den her oppover, og den er nedover. Skal vi gjøre en liten test? Just for fun. Vi tar en liten test her. Sånn, og sånn. Og så var det der. Nå skal jeg plotte nøyaktig den samme funksjonen. Den her. Bare at i stedet for at det er pluss 1 her, så er det minus 1 her, og så sammenligner vi. Bare for å se. Da blir det her. Minus blir det da x. Oi, sånn. Minus x. Opphøyd i tredje. Minus 1,5 ganger x opphøyd i andre, minus 2 ganger x, pluss 7. Nei, nå bommer jeg. Pluss, hva er det sånn? Pluss skal det være her. Pluss 7. Ja, nå ble ikke den her så veldig god en grafen da. Hvorfor stoppet det opp her? Der ble grafen vår. Der. Så hvis det hadde vært minus, skal vi prøve å tegne den her da? På et nytt koordinatsystem. Da hadde det her blitt... Ja, den var ikke så godt tegnet den her da. Jeg skal prøve å gjøre det sånn. Sånn blir den egentlig. Sånn som det her, omtrent. Så det blir nesten bare speilvendt versjon. Ikke helt, men nesten. Den her er tegnet på en litt sånn rar skala da, så vi må bruke en del tid på å justere det. Men vi ser prinsippet at det er et veldig godt spørsmål. Koeffisienten står foran der, er det som er avgjørende. Er den positiv, sånn som her, så blir det sånn. Og er det omvendt, er den der negativ, så blir det på en måte en, ikke helt en speilvendt person, men noe lignende. Bra spørsmål.
Så kan vi se en ting. Det punktet der, la oss bruke bare stirremetoden og se. Hvor det det punktet der skjer han? Hva y-verdien her? 7, ja. Hvis dere stirrer på den ligningen her, kunne dere sagt at det punktet der var 7 sånn uten videre, eller må har dere måttet regne på det, eller kan dere bruke stirremetoden? Stirremetoden. Ok, hvorfor skjæren ved 7? Ja. Konstant leder 7, ja. Fordi at når vi her, hva x-en av her nå? Når vi her, da x-en lik 0. Og når x-en lik 0, da forsvinner den. Da forsvinner den. Og den, og vi står igjen bare med konstant leder, som uavhengig av x. Derfor så kan vi si allerede nå, uten å regne, uten å lage verditabell, at vi kan godt skrive det opp der, når x-en lik 0, så den her lik 7. Kan vi skrive opp med en gang. Så en ting til. Dette tredjegradsligning. Og det å finne nullpunkter til en der, det betyr å finne de x-ene som gjør at funksjonsverdien lik 0. Og det her et typisk problem for dere som økonomer, og det hadde vi i øving, oppgave 10, jeg tror, i øving 1, nemlig for hvor mange høytalere må L-utstyret kjøpe for at bedriften skal gå i null. For at bedriften skal gå i break-even, det betyr at inntekten for å selge høytalere er like stor som utgiftene de har hatt. Og hvor mange høytalere måtte de selge da av en produksjonsserie på 50? Da tror de svaret ble 25. Så det break-even-punktet deres. Det betyr at hvis de selger mindre enn 25, så vil L-utstyret gå i tap. Hvis de tar mer enn 25, da begynner de å tjene penger. Så 25 høytalere, da går de akkurat i null. Og det derfor det interessant, blant annet, det derfor det interessant, blant annet, å finne nullpunkter. Eller i logistikk, dere skal finne ut hvilken metode er best, hvilken gir mest økonomisk effektivt av to transportruter. Jo, skal vi se når akkurat de break even, og akkurat når de like god. Slik at du ser at, ok, hvis vi gjør det på den måten, så blir den ene bedre enn den andre. Så det å finne nullpunkter kjempeaktuelt for egentlig veldig mange sammenhenger, både økonomi og logistikk. Og da spør jeg her, dette tredjegradsligning, hvor mange nullpunkt kan tredjegradsligning maksimalt ha? 3, ja. Stemmer. Kan det ha mindre enn 3? Hvor mange nullpunkter har denne, for eksempel? 1 bare, ja. Og det her, det dette punktet. Det bare ett nullpunkt. For det at denne her ikke djup nok til å komme ned. Hvis denne her har vært litt sånn at den har vært så djup at den kommet sånn, da har vi fått 2 nullpunkter til. Men det ene ikke her. Så den tredje avslingningen her, den har bare ett nullpunkt. Har ikke flere. Ok, og så kan vi spørre neste spørsmålet, og vi skal komme mer om dette her, så det bare en oppvarming til kapittel 2 egentlig. Det noe toppunkt denne grafen har? Toppunkt, hva toppunktet? Hvor mange toppunkt har vi først og fremst? Dette grafen. Hvor mange toppunkt har vi? Etter. Hvor det toppunktet her? For hvilken verdi? Det litt vanskelig å se kanskje, men hvor det toppunktet? Er det noe som kan peke? Eller forklare? Ja, minus en halv cirka, ja. Hvis det går derifra, det ikke så dumt. Det tror jeg stemmer. X lik cirka minus en halv, så vi der, det riktig. Der har vi et toppunkt, for det makspunktet. Og så spør jeg neste spørsmål, har det et minimumspunkt? For hvilken verdi av X inntreffer minimum i denne funksjonen? En og en halv, ja. Det tror jeg også. Hvis vi prøver det derifra, så ser vi at det stemmer ganske bra. Men mitt påstand det punktet der, la oss ta toppunktet først. Dette den absolutt største verdien som den funksjonen der kan ha? Ja eller nei?
Nei. Dere som kan fortelle meg et eksempel på en verdi som større? Hvis x lik 3 for eksempel. Da vi helt der oppe, da vi, la oss si, 12 cirka. Så den større. Så hvordan skal vi skille på det der da? Dere som vet hva det der kalles? Hvilket, altså type makspunkt? Vi har to typer makspunkt som vi skal lære om i kurset her. Det lokalt og globalt maks. Vi skal komme tilbake til det, men vi har bare en liten sånn oppvarming nå, siden vi snakket om tredjegradsligninger. Dette er lokalt, noe er lokalt og noe er globalt. Hva tror dere det der er? Lokalt eller globalt? Globalt? Ok, hvorfor tror dere at dette her er globalt? Jeg tror ikke det er globalt. Det er lokalt, ja. Ja, noen sier at det er lokalt. Hvorfor er det lokalt? Hvorfor er dette et lokalt maks? Det punktet der. Dette der er et lokalt. Fordi at... Ja, den er innenfor grafen, men det er jo det punktet her. Det punktet her er jo større, og det er jo fortsatt innenfor grafen vår. Ja, det er innringa, men det kan du si at det her er ved. Det er jo litt innringa det her er rundt her, så er dette størst. Og det er jo enda større enn det her. Det er jo langt nede, man tar nå høyt oppe her. Ja, for den fortsatte jo utenfor tavla den her. Ja, du er helt inne på det. For det som vi kan si da, i det området her, så er det konge på haugen. I ditt lokale nabolag, så er det kongen på haugen. Men fordi om du er kretsmester i spydkast, så er det ikke sikkert at du er Norgesmester i spydkast, og slett ikke sikkert at du er verdensmester, fordi om du vinner kretsmesterskapet. Så du er bare den beste i nabolaget ditt. Men du er ikke den beste i verden hvis du ser på det hele. For da er jo det punktet der større. Og han som er her har kastet enda lengre spyd. Så det er om du er lokalkongen på haugen, eller globalt verdensmester. Men jeg skal komme tilbake til dette senere. I forbindelse med derivasjon og makspunkt og optimering. Greit, og hvis det ikke er mer spørsmål her, så går vi på ulikheter. Og ulikheter, det er på side 69. Kompendiet, ulikheter. Ok, da må vi samle oss litt. 1-12 ulikheter. Side 69. Vi har en huskeregel på større enn og mindre enn. Det er da at det her, jeg bruker å si det sånn, at når krokodillemunnen er den veien, så det er det gapet mot, det er det store. Og da på andre siden her, det som er minst der bak, det er minst.
Det min huskeregel. Kan dere lage deres egen huskeregel? Og her større enn eller lik og mindre enn eller lik, da så har du med likhet I tillegg. Da har du med n-effekten. Jeg har lyst nå at vi går på side 70 blank. Og på side 70 blank, der skal vi bare se på de lovlige operasjonene. Det da at dere enige at 5 større enn 3. Og alle operasjonene som vi gjør I vanlige ligninger, gange og dele på begge sider. Dere husker at det vi har holdt på med fryktelig mye, var venstre side og høyre side. Skal bare kladde litt på siden her. Og så det at okay, det lov å gange med, hvis du gange med 6 på den siden, så må du også gange med 6 på den siden. Og så videre. Eller om du deler på minus 7 på den siden, og minus 7 på den siden, så det jo lov bare du gjør samme tingen på begge sider. Da snakker vi om lovlige operasjoner. Alle operasjoner som vi kjenner til fra vanlige ligninger, også lov å gjøre på ulikheter, bortsett fra en. Hvilken? Bortsett fra en. Jeg gjentar spørsmålet, for jeg tror ikke alle hørte det. Alle operasjoner som du gjør på vanlige ligninger, gange og dele og herje og styre, legge til på begge sider og så videre, som du gjør på vanlige ligninger, også lov å gjøre I forbindelse med ulikheter, bortsett fra en. Hvilken? Når du multipliserer, så... Ja, det riktig at du må snu tegnet, ja. Men når, hva situasjonen når vi blir tvunget til å snu tegnet? Når du ganger eller dividerer med negativt tall, ja, la oss se på det her. Bare en liten ting, skal vi se. La oss se eksempel. Det står ikke I kompendiet, så vi kan ta og skrive det her. Skal vi se. Ja, vi går på side 71. Der kan vi ta en liten ting. Side 71, da tar vi det eksempelet der. Eksempel, side 71. Og det var eksempelet 5 større enn 3. Og nå har jeg lyst til at vi skal tegne en tallinje, så vi skjønner hva som foregår. Men det helt riktig, du var helt riktig inne på det her, så la oss tegne en tallinje. Så hvis vi har 0 der, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og her den reelle tallinjen da. Og da ser vi at 5 her selvfølgelig større enn 3. 3, sånn. Den kjøper vi. Og sånn, krokodillemunnen den som åpner opp mot den største, så 5 jo større. Og det alle enige I. Right? Men det vi nå gjør, skal vi se da, hvis vi nå for eksempel tar og deler med, eller ganger med minus 2 på begge sider, for det har vi lov til en vanlig ligning, men se hva som skjer da. Da har vi minus 2 ganger 5, og minus 2 der, ganger 5. Ganger 3 gjorde vi hver der, ja. Hei, Søren. Ja, du har rett. Sånn. Ganger 3, ja. Bra. Sånn, og det jeg har gjort nå... Det ble fryktelig rotet det. Minus 2. Det jeg har gjort nå, det bare å gange med minus 2 på begge sider. Og da blir dette her, minus 2 ganger 5, det blir... Minus 10... Og så bare foreløpig behelver jeg tegnet her. Og minus 2 ganger 3 er minus 6.
Og det her riktig? Så la oss se nå hvordan det her blir. Så blir det minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7, minus 8, minus 9, minus 10 og minus 11. Da sier den ligningen her at den her minus 10, den ifølge denne, minus 6 som her. Stemmer dette? Nei. Det stemmer ikke. For her står det at det gapet mot tieren. Men tieren jo mindre, for det jo her nede. Slik at prisen vi betaler, sånn som vi ser, at når vi ganger med noe negativt, da vi nødt til å snu tegnet, akkurat sånn som du sa. Så det det som den store forskjellen på ligning og ulikhet, det at om vi ganger eller deler med noe negativt, da vi nødt til å gjøre en ting, nemlig snu tegnet. For hvis du ikke gjør det, så ser du at dette her stemmer jo ikke. For dette jo 6-en som størst, og da skal gapet gå den veien. Og da må vi snu tegnet. Dersom en ulikhet ganges eller deles med noe negativt, da prisen vi betaler, da må vi snu ulikhetstegnet. Ja. Det var et godt spørsmål. Og spørsmålet er, hvorfor har jeg minus 2 i parentes her? Må jeg det, eller er det unødvendig, eller kan jeg velge, eller er det ikke så farlig? Når du ganger med noe negativt, så er det lurt å ha en parentes. Akkurat i tilfellet her, så må du faktisk ikke det. Men er dere i tvil, just do it. Du må det ikke her faktisk, men det er mest ryddig å gange med minus 1 i parentes her. Men hovedpoenget er, dersom vi ganger med noe negativt, som vi snu ulikhetstegnet, og det er den eneste store forskjellen mellom vanlige ligninger som vi kjenner til, og ulikheter. For vi har fortsatt lov å bare gange og, eller legge til tall og plusse på tall, fordi at hvis vi ser her at 5 er større enn 3, og hvis vi legger til så blir det her 7 er større enn 5, og det er fortsatt riktig. Og hva samme trekker fra, så er det her samme som 3 er større enn 1, fortsatt riktig. Og ganger med noe positivt er fortsatt lov. For det at ganger vi med 2, som er positivt, og ikke med minus 2, sånn som vi gjør her, så er det fortsatt lov. For det at her er vi positivt, da blir det her 10 er fortsatt større enn 6. På samme deling. Derfor så vil jeg at vi skal se på et eksempel, for det her ble litt teoretisk. Så vil jeg at vi skal, og så ser vi på neste side her da, på side 71. Det må vi se på, 71. Der har vi summert opp dette der, er det at når vi ganger med noe negativt sånn som her, da ser vi at vi har snudd tegnet. Så hvis vi ser på det eksempelet her, så ser vi at fortegnet der og krokodillemunnen der har åpnet seg opp i forskjellig retning, fordi at når vi ganger med noe negativt, så er prisen vi betaler snu.
Og det samme gjelder egentlig deling. Husker dere hva jeg sa tidligere om antall operasjoner når vi hadde lineære ligninger, eller vanlige ligninger? Da sa jeg noe om hvorfor er dette egentlig samme operasjon? Her står det at vi bare ganger med et negativt tall, og så sier jeg at den samme regelen gjelder om vi deler på et negativt tall. Hvorfor er det egentlig samme regelen? Du gjør samme operasjon bare til å gå i to retninger. Jeg har ikke sagt det på den måten. Du endrer ikke forholdet mellom tallene. Det er jo også riktig, kan du si, men det er ikke det på jakt etter. Jeg ville sagt det sånn at det å, hvis du ganger med to på begge sider, altså hvis du har her 7 større enn 5, og så ganger vi med to her, og ganger med to her. Men vi kunne også dele på to, altså har 7 er større enn 5, vi kan også dele på to, og vi kan dele på to. Og så er det at dette er to forskjellige operasjoner, for her er det deling, og her er det ganging. Men jeg ville sagt at det her er egentlig det samme, fordi at 7 større enn 5, jeg lover å gange med en halv, og jeg går opp og gange med en halv. Så det å dele på to, det er nøyaktig samme operasjon som bare gange med en halv. Så jeg hadde egentlig bare gredd meg med den regelen der, oppe her, og ingenting annet. Bare en gangeregel, for det å dele, det er jo bare å gange med en over uttrykket. Det ikke noe big issue egentlig, men det som er hovedpoenget er, det er at vi kan koke ned dette her til ganske få regler, og hovedforskjellen, det er det viktigste egentlig i den timen her, hovedforskjellen mellom vanlige ligninger, og ulikheter er det at hvis vi ganger med negativt, så må vi snu. Og det siste jeg skal si i den timen her. Så tar vi oss pause.